Ja, Olav, da vi tilbake med vår andre sending av Skog og Markedsnytt. Ja, Helene, det godt å komme ut av hjemmekontoret. Ja. Se deg live igjen. I like måte. Det har vært mye stillesitting foran denne skjermen siste. Ja. Heldigvis så har skogen holdt åpent, og den har vært en befrielse for mange i en krevende tid. Ja, det helt klart. Vi har jo lagt bak oss et veldig spennende år. Et krevende år. Og det har jo satt oss på prøve. Vi sier jo i årsmeldingen vår at vi har gått trappene i et bratt år. Men vi har levert overskudd i Viken Skog, og det gjør oss jo bedre rustet enn noen gang for videre investeringer i verdikjeden. Og samtidig så kan vi utbetale utbytte til eierne våre. Og vi legger opp til et utbytte helt opp mot det maksimale som samvirkeloven tillater. Ja. Og det er veldig gode nyheter, og jeg håper dere der hjemme, flesteparten er skogeiere, setter pris på det. Vi har 500 seere med oss på denne sendingen i dag, Olav, og vi skal ta opp siste nytt i skognæringen. Hva ser vi av trender, aktualiteter og prisutvikling? Vi har med oss noen gjester i studio, og så har vi et par reportasjer vi gleder oss til å vise frem. Jeg skal vise dere noen av overskriftene i kveldens sending, og det er da at vi skal få tømmermarkedet i inn- og utland. Vi skal få en hilse på en stor aktør, nemlig Stora Enso, og bli litt bedre kjent med de. I tillegg så skal vi se hvordan det ligger an med en trend som heter artsjakt i skogen. Der skal du fortelle litt senere, Ole. Mm. Og så skal vi se på dette med plantesesongen hittil i år. Vil vi få alle plantene ut nå som den utenlandske arbeidskraften tradisjonelt har benyttet oss av, kanskje ikke får komme inn i landet? Men aller først så skal vi ha inn salgsjefen i Viken Skog, Heidi Tandberg. Siste nytt om tømmermarkedet, det kan du komme med til oss. Du er inne i ditt fjerde år som salgsjef. Kan jeg si det sånn at det er du som fører den daglige kampen om å tilby skogeieren den aller beste tømmerprisen? Stemmer det, Helene, så det kan du si. Vi forhandler jo også på vegne av Espeskog, og har ansvaret for leveransene til Espeskog også. Og det betyr jo at vi er inne i den hele norske geografien. Vi leverer alt fra her nede i Sør-Norge og opp til Trøndelag, og det gir oss en veldig god innsikt i hva som skjer her i innlandsmarkedet. I tillegg så går det jo en del volumer ut på eksport og gjennom Viken Aftermarket. Og det er jo med på å skape tømmerstokken konkurransekraft, i tillegg til at det gir oss veldig mye nyttig markedsinnsikt. Nettopp. Du, jeg har skjønt at hvert år så kjøper Viken Skog tømmer fra ca. 3000 til 3500 skogeiere. Og så selger vi all hovedsak videre til en 8-10 kunder. Kan ikke du fortelle litt om disse kundene? Hvem er de? Det er jo ikke så mange kunder, men det er jo store kunder med mange sagbruk som igjen er spredt utover hele geografien vår, og med store volymer. Når det gjelder sagtømmer, så leverer vi jo til Moelven. Men det er jo mange sagbruk igjen, sånn som i vikinggeografi, så har vi jo Numedalsbruket og Soknabruket, som er viktige strategiske bruk i vår geografi. Men gjennom Espeskog også, så leverer vi jo til Østerdalsbruket, til Våler, til Trysil, og så har vi også leveranser inn i Sverige til Moelven, og også opp i Trøndelag til Fannsevern. Ja. Og så har vi jo Bergen og Holm, som også er en stor kjøper, som har bruk i Vestfold med Harvik, og også oppe i Østerdalen med Kirkenær og Brandval. Og så har vi jo to egne bruk, Begna og Ringalm, som utvider nå og vokser og blir store volymer. Og så er vi jo også, når det kommer til sagetømmer, avhengig av å ha eksportmarkedet, ved tanke på at vi ikke forbruker så mye furu i Norge. Mm. Så vi er nødt til å ha furueksport for å klare avsetning på furu. Når det kommer til massevirke, så leverer vi jo mye til Stora Enso, som vi skal snakke litt mer om etterpå. Og i tillegg så har vi jo Borregaard og Norske Skog. Vi leverer også en del på eksport når det kommer til massevirke, for de norske fabrikkene forbruker bare fersk massevirkegran, så vi er jo helt avhengig av å ha avsetning på furu når det kommer til massevirke også. Ja. Du, det høres veldig mye ut, og mye å styre på. Mange kunder. Jeg synes
Det er så vidt jeg fikk deg inn I studio I dag, for du sitter med forhandlinger nå. Kan du gi oss et lite innblikk? Hvordan funker det? Hvordan går det? Ja. Vi inne I forhandlingene I disse dager, og det en dragkamp. Vi har litt ulike syn og litt ulike forventninger I markedet. Vi har jo vært gjennom en veldig spesiell periode med pandemi, som ingen har vært gjennom før. Og markedet for trelast har nådd nye rekorder. Så vi har jo en klar forventning om at tømmerprisene på sagtømmer skal opp. Så det handler om å finne rett markedspris, og markedet det bra. Ja, fordi I forrige sending tilbake I februar så hadde vi med oss Johan Frey, som sjefsanalytiker på tømmermarkedet I Danske Bank. Han uttalte at vi går mot lysere tider og at vi inne I en supersyklus for råvarer. Han ga oss rett og slett veldig positive utsikter, Heidi. Det eneste var vel det med grafisk papir, og det vet vi jo at den litt kinkig. Men hva tenker du om tømmermarkedet nå og prisutviklingen? Som nevnt så vi jo helt klart inne I et veldig bra marked for sagtømmer. Prisene på trelast har nådd nye rekorder. Men siden forrige sending så har det jo også blitt bedre balanse, og det har løsnet litt massevirkesiden. Selv om det et vanskelig for trykkpapir og grafisk design, så går det mye bedre for de norske fabrikkene nå, og det har gjort at vi har fått en bedre balanse og bedre fart I markedet. Og prisene på sagtømmer, de vil gå opp nå. Det skulle bare mangle. Kontant svar der fra en tydelig salgsjef. Det jo veldig mange nordmenn som har brukt koronatiden til å pusse opp, og de har laget platting, og det har vært snekring og diverse. Da tenker jeg at det suger I markedet skal gjenspeile tømmerprisen. Og da kan du bekrefte det, at det bør den? Det må det. Det må den. Du, jo, I forrige sending så sa du også at du var forsiktig optimist for 2021. Hva du anes at du enda mer der nå? Ja, vi så litt sånn tegn I markedet. Vi var forsiktige optimister. Vi trodde, eller så antydning til at man ville se en forbedring gjennom 2021. Og vi hadde jo sikret oss bedre avsetning og den biten der. Og nå ser vi at det har løsnet, og vi har bedre balanse. Vi har ikke den spagaten lenger som vi var I, så nå det full fokus på å ha fart på maskinene og levere på leveransen vår. Så bra. Du, Stora Enso, det jo et av verdens største skogindustrikonsern, og du selger jo en hel del tømmer til disse. Stemmer det? Det stemmer. Stora Enso stort volum, viktig samarbeidspartner. Vi helt avhengig av Stora Enso I markedet. De kjøper tross alt alle sortimentene våre, ikke bare massevirke gran, men også furu og tørrgran. Og ikke minst, de kjøper I hele geografien vår. Og vi leverer store volym over Follum terminal, som en viktig strategisk terminal vi samarbeider om. Togterminal. Der går det I snitt ett tog I døgnet fra Follum terminal som går til Karlstad-industrien. Det kan jeg bekrefte, for den går forbi huset mitt hver dag ved middagstider, så det går. så I 2020 så snakker vi om en rekord fra Follum på 300 000 kubikk, bare til Stora Enso. En annen morsom fakta, Helena, at hver sjette kartong I markedet kommer fra Stora Enso. Drikkekartong. Ja. Og hver 12. Kartong der igjen kommer faktisk fra norsk tømmer. Ja, nettopp. Du, disse synes jeg vi skal bli bedre kjent med. Vi har fått virkesjefen I Stora Enso, Johan Djurberg, til å gi oss litt mer innsikt I hva dette gigantselskapet har for planer for fremtiden. Så vi tar rett og slett turen over til storebror Sverige. Og Johan, du der? Takk for det, Helen og Heidi, og takk for at jeg får vara med I det här webbseminariet. Först lite kort om mig själv. Johan Djurberg jobbar som virkeschef på Stora Enso Skog och har gjort det sedan ungefär ett år tillbaks. Och I min roll som virkeschef så ingår även vår norska verksamhet. Och min bakgrund det att jag jobbat I Stora Enso sedan 2008 I ett antal olika befattningar.
Bland annat så har jag jobbat med biobränsle, med sågtimmerförsäljning, sågverksflis och även nu då framförallt massaved och fiber. Men utöver det så har jag också jobbat en hel del med logistik, både vad det gäller biltransporter men även andra logistikslag. Så det är lite kort om mig. Så jag tänkte jag ska dela min skärm här. Och så har jag fått förfrågan om att berätta lite mer om Stora Ensos produkter och hur de är en del av lösningen på utmaningen med klimatförändringarna. Efter det så kommer jag också nämna lite grann kring vårt projekt som pågår i Skoghall. Och sen så finns det väl tid för lite frågor. Så jag ska börja med att dela min skärm här. Men innan vi går in på våra produkter så tänkte jag berätta eller prata lite grann om det här med megatrender. För det som styr oss och hur vi ser på framtiden, det är väldigt mycket kopplat till vad är det som händer runt omkring oss. Och just det här med megatrender är ju då ett viktigt input i vår utveckling och vår resa. Ni ser här på bilden ett antal exempel på megatrender. Till exempel en växande medelklass är ju en del i det. Ett exempel där är ju att jag tror det är år 2030 så kommer 60% av världens befolkning att vara medelklass. Och det är klart att det påverkar oss som leverantör av produkter. En annan megatrend som ni ser här är ju det här med miljömedvetenhet. Där finns uppgifter på att ungefär 70% av konsumenterna idag säger att de är beredda att köpa en miljövänlig produkt trots att den är något dyrare. Och en annan megatrend som också påverkar oss, det är ju det här med befolkningsökning. Där befolkningsökningen, som ni vet, vi blir fler och fler människor i världen och jag tror det är 2050 så någonstans 9 miljarder kommer vi vara på den här planeten. Och det är klart att det leder ju till en ännu större brist på resurser. Och det innebär ju att vi måste vara smarta och ha smarta lösningar som dessutom är hållbara. Så det är några exempel på de här megatrenderna som påverkar vår resa och vår produktportfölj då. Och det är som så då att vi på Stora Enso, vi är ju övertygade om att allt som tillverkas av fossilbaserade material idag kan faktiskt tillverkas av träd eller träfiber imorgon. Som en introduktion så tänkte jag att vi ska titta på en film som vi har skapat. Och förhoppningsvis så får vi lite inspiration hur det kan se ut i framtiden. Have you ever thought about what a tree can do? For the way we live? The environment? The planet? Too much of what we consume today is made from non-renewable materials. We can recycle some of them, a few times, but we can't renew them. These materials contribute to global warming, threatening growth, prosperity, and our everyday lives. And consumers all over the world are demanding change. They want solutions that will help them take better care of the planet. Now, imagine that everything you bought came from material that is not only recyclable, but renewable. Regrown year after year, where the only gas that's emitted is pure, breathable oxygen, absorbing carbon dioxide from the atmosphere instead of releasing it. Trees. We've been using them for ages. They keep us informed. They keep us warm. They keep us protected. And over time, we've innovated and made new discoveries. Trees. Today,
we can break the fibers down into tiny, tiny microfibrils and separate the components of wood. Tomorrow, we'll be rebuilding them into new materials, like strong and light carbon fibers that in turn can be turned into cars, planes, windmills. We'll even be replacing oil-based plastic bottles. Now, you might think that a plastic bottle is not a big deal, but you could build a tower to the moon with all the plastic bottles used in just one year. 25 times over. More people living in cities means more of those bottles. It means more food packages. It means more housing. Think about making all of these things with renewable materials. But not only that, we can make materials intelligent. Packages that tell us where they've been, where they are, what's inside, and if it's fresh. Soon, we'll see a range of new inventions pop up from all sorts of places. Transparent wood. Programmable wood that can change shape or form depending on the needs. Paper that can store energy. And solar panels from trees. Trees can slow down global warming. But in order to do that, we have to take care of them, grow more than we harvest, and get the most from every fiber in every one. Have you ever thought about what a tree can do? We do. All the time. Stora Enso, the renewable materials company. Så då, och som ni såg på filmen så finns det ju otroligt med möjligheter. Och som jag nämnde tidigare att träfibern är ju en fantastisk möjlighet till den här omställningen som vi behöver göra. Och även om det i filmen en del kanske känns ganska långt bort så finns det ju en hel del nya produkter som vi har skapat som redan finns för dig och mig att köpa på marknaden. Och jag kan, några exempel ser ni på den här bilden och till exempel det som står längst ner till vänster, Pure Fiber, är ju en produkt där vi formpressar ren massa. Det är CTMP-massa som vi pressar och skapar olika typer av produkter. Till exempel muggar eller tallrikar, men det kan också vara till exempel förpackningar till elektronik eller jordbruksprodukter. Och det som är så otroligt bra med den här produkten det är ju att den är 100% plastfri och dessutom är den fukt- och fettbeständig. Så det är ett exempel på en produkt där vi faktiskt ersätter plast med 100% träfiber. Ett annat exempel som ni ser är ju de här sugrören som vi har utvecklat tillsammans med ett företag som heter Sulapack. Och även det är ju då ett exempel på hur vi faktiskt ersätter plast med träfiber. Och det är klart man kan tycka att sugrör är en stor grej, men tittar man om runt om i världen hur mycket sugrör som faktiskt förbrukas så är det klart att det gör skillnad. Det tredje exemplet jag tänkte jag skulle dra, det är våran CLT-produktion då, det vill säga massiva träprodukter. Och vad det gäller CLT då, eller korslimmat trä, så har vi ju idag en anläggning i Sverige, nere vid gruvan, som säkert många av er känner till. Vi har dessutom två stycken anläggningar i Österrike. Och vi har nu tagit beslut om ytterligare en investering i Tjeckien för att producera de här CLT-elementen då. Och ja, förutom att det är blir väldigt fina och vackra byggnader så är ju det här också väldigt bra utifrån ett klimatperspektiv. Dels så minskar vi koldioxidutsläppen med kanske någonstans runt 50% genom att använda trä istället för betong och stål i konstruktionerna.
Dessutom så går det betydligt mycket snabbare att uppföra en byggnad i CLT jämfört med traditionellt med betong. Och dessutom så blir det betydligt färre lastbilsleveranser till byggplatsen tack vare den här produkten då. Och inte minst så bygger vi in koldioxid i våra byggnader, vilket i sig är ju positivt då. Så det är tre exempel på redan produkter som har ja, finns på marknaden som var och en faktiskt kan ta del av. Jag har också tagit med en bild här som illustrerar Stora Ensos totala klimatpåverkan. Och den här beräkningen tar då hänsyn till dels koldioxid som absorberas av Stora Ensos skogsinnehav. Den tar också hänsyn till de produkter som vi ersätter, alltså produkter som tidigare producerades av fossila komponenter, så kan vi faktiskt ersätta dem då med fiberbaserat. Och det är såklart det är den största miljövinsten här då. Sen har vi såklart en negativ del i det här att vi har utsläpp. Det är en stor del av det här är ju transporter. Men lägger man samman det här så under 2019 så hade vi en positiv klimatnytta på runt 11,5 miljoner ton koldioxid. Mm. Så jag tänkte stanna där vad det gäller våra produkter och hur vi är en del av klimatomställningen och lite grann hur vi ser på den nyttan som vi bidrar med. Och jag tänkte gå vidare och dra lite kort om det projekt som vi har initierat nere i Skoghall på Skoghalls bruk. Och som säkert många av er har sett så gick vi ut med ett pressmeddelande här i november där vi då inleder ett förprojekt att utöka produktionen i Skoghall. Och projektet tittar då på att öka produktionen av massa eller massakapaciteten då till ungefär det dubbla. Dessutom så kommer vi också kunna öka våran kartongproduktion. Viktigt att nämna är att det här fortfarande är ett projekt. Det finns inget beslut om att vi kommer gå vidare, utan det beslutet tas först i slutet av det här året då. Och det är klart att det här är intressant att följa och redan idag är ju Norge en viktig del i råvaruförsörjningen till Skoghall, och skulle det här bli av så finns det såklart möjligheter att fortsätta att utveckla våra relationer med våra norska leverantörer. Si lite om hvordan Stora Enso ser på Norge som kilde till råvare och samarbete med Viken Skog. Absolut. Det gör jag gärna. Norge har ju varit en väldigt viktig del i försörjningen av Skoghall och Vänerindustrin under väldigt många år. Rättare sagt, över 100 år så har vi köpt virke i Norge. Först var det ju via flottning då, Trysilälven, Klarälven, och sen har vi övergått till att frakta volymerna på framförallt tåg då. Och massavedsvolymer från norska skogsägare har varit en naturlig del i försörjningen av Skoghall, och det kommer det vara även i framtiden. Och tittar man på vart våran industri ligger och på en karta så är ju en stor del av Norge ett naturligt upptagningsområde. Men också mycket tack vare den logistiklösning som vi har byggt upp under ett antal år då. Och det är väl viktigt att poängtera också, tycker jag, att just effektiv logistik, det är ju en förutsättning för att kunna bibehålla och utveckla leveranserna från Norge till Skoghall. Så att Norge är en jätteviktig del, och en annan viktig del i
i virkesförsörjningen, det är ju samarbetet med viken då. Jag menar, förutom att det finns tillgång på råvara så är ett bra samarbete, skulle säga, att det är A och O. För virkesförsörjning handlar väldigt mycket om långsiktighet och det är också jätteviktigt i samarbetet med viken och våra leverantörer. Ja, tar vi Skoghall som exempel så förbrukar ju de någonstans 7000 kubikmeter ved per dygn i stort sett varje dygn hela året. Så långsiktighet och en förutsägbarhet, det är jätteviktigt. Och dessutom så har man ett bra samarbete, precis som vi har, så kan vi också hjälpas åt att utveckla och byta kunskap som utvecklar skogsbruket både på norsk sida men även på svensk sida. Bra. Kan du säga lite om vad som är viktigt i skogbruket och då norsk skogbruk sett från Stora Enso sitt synspunkt? Absolut. Vad det gäller skogsbrukande, oavsett om det vi tittar på Sverige eller Norge, så det jag vill skicka med och det som jag anser är viktigt, det är ju att man är aktiv i sitt skogsbruk. Det vill säga att man sköter om skogen på ett långsiktigt och hållbart sätt. Och genom att göra det så bidrar man till en god tillväxt. Och det kan ju vara till exempel en val av plantmaterial eller att man röjer sina ungskogar i tid, att vi utför gallring på rätt bestånd och så vidare. Och genom att göra det så kommer vi också kunna tillsammans då, bidra till att det finns råvara på lång sikt. Vilket är ju såklart en förutsättning för att vi ska kunna utveckla våra produkter och producera och använda den här råvaran på ett bra sätt då. Och som sagt, det är ju en förutsättning om vi ska få till den här omställningen med en mer hållbar samhälle och en hållbar värld. Tusen tack för det, Johan Djurberg. Tack så mycket för att jag fick vara med. Heidi har ju beskrivit hur det norska markedet utvecklar sig och vi har också fått ett spännande inblick i vad som rör sig hos Stora Enso. Håkon Myra, du är ledare för Viken Aftermarket, exportsällskapet vårt. Du skulle ju ha varit med oss live här i studio, men sån gick det inte. Jag är glad du kan vara med på nät. Kan du säga si lite vad som kännetecknar exportmarknaden för tømmer om dagen? Ja, jag tänkte jag först kunde säga si lite grann om hur norsk export av tømmer går då. Det är ju så att de två stora marknaderna våra, det är Sverige och Tyskland. Där går det både sagtömmer och massvirke av gran och furu som är de stora sortimangen dit. Eller så ser vi nu att det är Baltikum seglar upp som ett betydligt marked för norsk tömmer och då sagtömmer av gran och furu. Där är det en kolossal efterfrågan om dagen. Och så det fjärde marknaden som är stora för Norge är då Danmark, hvor de är stora både på energiflis och på sagtømmer. Så det är väl de stora marknaderna vi ser i norsk export, Olav? Ja. Ja. De sista åren har ju det europeiska tømmermarkedet varit präglat av skogdöden i Centraleuropa. Påvirker det fortsatt markedet, Håkon? Ja, det gjør det. Fortsatt så er det et stort utbud av tømmer i Sentraleuropa, og det er knyttet stor spenning til årets billesesong, da, hvor veldig mange, vi merker at markedet er veldig avventende i forhold til å se på om det kommer å få de første signalene på om det eventuelt blir en kraftig billeangrep i år også. Vi ser de to siste årene nå, så har det 70% av avvirkningen i Tyskland har gått utelukkende på billehogst. Det vi ser nå, det er at nå begynner det å bli en viss
efterspørsel efter fersk og frisk fiber i Tyskland. Og nå ser de, vi har fått de første prisforespørslene fra tyske sagbruk på fersk og frisk fiber ifra i Norge, men som sagt så er de litt avventende. Men det betyr at det, i tyske sagbruk, de har fantastiske tider om dagen, skyhøye trelastpriser og fortsatt veldig lave tømmerpriser på grunn av et stort utbud av tømmer fortsatt i hele Tyskland og Mellom-Europa. Mm. Så da er det egentlig sånn at vi bør krysse fingrene for en våt og kald sommer nå igjen. Men så hører vi jo mye om eventyrlige trelastpriser i USA om dagen. Er det en del sagbruk som benytter seg av den muligheten, eller Håkon? Ja, den store snakkisen i hele trelastbransjen i over hele Europa er jo USA-prisene om dagen. Og jeg var inne i dag og sjekket hvordan trelastprisen i USA var i dag, og i dag passerte den også 1600 dollar per 1000 board feet. Da. Og jeg vet ikke om dere ser den kurven nå, men jeg opplever at nå i løpet av siste året så har de nådd gjennom taket flere ganger. Og nå så går et hakk videre der. Da, på de USA-prisene så har den kurven gått gjennom taket flere ganger, og nå i dag så gikk den gjennom den 1600 dollars taket også. Når for ett år siden så gikk taket på 800 dollar der, og for ett år siden så var prisen på 300 dollar, og nå passerte den altså 1600 dollar. Så det er altså et eventyrlig pris på trelast om dagen, og det benytter tyske, svenske og finske sagbruk seg av, og de skiper derfor store volumer med trelast over til USA om dagen. Altså det er liksom det som preger dagens situasjon da. Hvis vi skal se litt på utsiktene utover inneværende år da, Håkon, hva er det viktigste vi bør følge med på da? Vi tror jo at hvis vi ser litt på de endringene vi ser da, så er det kanskje den russiske eksporttollen som vi tror kommer til å endre litt på de globale virkestrømmene. Russland, de eksporterer rundt 12 millioner kubikkmeter i året, og det utgjør 15 millioner, og det utgjør 12% av verdenshandelen med tømmer. Det vi ser når, og da er det først og fremst til Kina, og det vi ser at Kina nå, når de får mindre tømmer fra Russland, så begynner vi å kjøpe mer tømmer fra andre regioner i verden. Da ser vi at tyskerne, de skiper nå tømmer på store bulkbåter, 30-40 000 kubikkmeter, går nå på skip rundt til Kina, og vi ser også at det har kommet opp en togpendel fra Polen og gjennom Russland og Ural og over til Kina. Russland har jo allerede hatt en eksporthold på rundvirke ganske lenge, derfor har de greid å få ned eksporten sin av rundvirke og økt eksporten på trelast, og har nå passert Kanada som den verdens største eksportør av trelast. Men nå fra 1. januar 2022, da er det helt eksportforbud på rundvirke av bartrevirke fra Russland. Så det tror vi kommer til å prege, vi tror det kommer til å prege den internasjonale handelen og gjøre at det blir enda mer etterspørsel etter europeisk fiber da. Ja, det er jo interessant da. Vi kjenner jo til, vi har en togpendel mellom Norge og Skoghall, og kanskje vi får en mellom Follum og Beijing. Ja. Alt tyder jo på at vi går uansett inn i en periode med et veldig godt eksportmarked for både trelast og sagtømmer. Men hva med massevirkemarkedet? Når vi måtte innføre ukeskvoter i fjor høst, så var det jo på grunn av avsetningsproblemer for massevirke. Det er riktig det, Olav. Det har jo vært nå et par år så har det vært en veldig stor ubalanse i massevirke- og fibermarkedet. Det ser vi at det er i ferd med å endre seg. Jeg ser at svenskene tror at den ubalansen kommer til å vare ut hele dette året. Det er jeg rimelig sikker på at det kommer til å snu fortere enn vi tror, sånn at inn i andre halvår så kommer det til å være en veldig god balanse på massevirke. Ser dere de kurvene nå, Ola, på den fibersituasjonen? Ja, vi har, der får vi den da. Ja, dette er prisene på T-masse eller cellulose. Og jeg rekker ikke å oppdatere de fort nok omtrent nå. Dette her er prisene for april, og da var de på 1120 dollar per tonn, og nå i mai så er de på
1220 der hvor vi var i fjerde kvartal 2018. Og jeg leste i dag at analytikere i markedet der, de driver nå og antyder $1,600 per tonn nå i juni. Og det betyr at det er en kolossal prisvekst på tremasse, altså cellulose. Og det kommer til å gjøre at det blir en vekst i fiber- og massevirkemarkedet, det er jeg helt sikker på. Og vi ser at Södra nå, de har økt prisene på massevirke med 25 kroner nå fra 1. mai, og i tillegg så har de gitt et tynningstilskudd på 25 kroner. Så jeg er veldig optimistisk med hensyn til massevirke og fibersituasjonen inn i andre halvår. Det høres jo veldig spennende ut dette. Det er nesten for godt til å være sant at både trelastmarkedet og massevirkemarkedet går så bra. Men hvordan skal vi oppsummere det, Håkon? Hvordan tror vi på en måte tømmemarkedet i Norge blir påvirket av den internasjonale utviklingen fremover? Nei, vi ser jo at det er en veldig stor etterspørsel etter sagtømmer som er drevet av en global all-time high for trelast. Og så vidt vi ser og alle andre ser, så kommer den til å vare ut dette året her. Det er ingen som ser nå at det butter noe imot. Vi ser at det er i ferd med å skje noe i sentral-Europa med hensyn til de etterspørselen etter fersk fiber. Vi ser at prisene her i Sør-Tyskland og i Østerrike har nå begynner å klatre litt oppover på sagtømmer. Og så ser vi at Baltikum kommer sannsynligvis til å bli et veldig viktig marked for oss på litt lengre sikt også, nå ikke bare i spotmarkedet. Og så er det da det som jeg avsluttet med her i dag, altså den ubalansen som har vært i massevirkemarkedet, som jeg tror kommer til å bli en helt annen balanse inn i andre halvår, og som kommer til å gjøre at prisene på fiber og massevirke kommer til også å øke betydelig i også fremover. Ja. Det høres jo veldig spennende ut. Vi altså inne i en oppgangstid med god avsetning og stigende priser. Men det jo ingen som vet hvor lenge sånne konjunkturoppgangstider varer, så til dere skogeiere så er det vel ingen grunn til å vente med å planlegge hogst. Takk til deg, Håkon. Da fikk dere se Fosstopp trehytter. I Viken skog så jobber det 87 skogengasjerte mennesker, og en av disse er Tom Horntvedt. Han har vært i Viken skog i 45 år, det vil si 8 år lengre enn jeg har hatt mine bein på denne jorda. Han jobber som skogbruksleder, og med det så har han ansvar for planlegging og drift i skogen på vegne av skogeieren. Bare de siste 5 årene så har Tom kjøpt 600 000 kubikk tømmer fra deres skogeiere, og det vil si 1,5 millioner trær. La oss bli med hjem til Tom, som alltid er på farta. Og så ser du at der står en ski, og der er en binding, og der er brinklokka.
Du må være litt skiinteressert, det kanskje dem jeg vil ha mest besøk av. Det alltid mye liv å røre rundt Tom Horntvedt hjemme i Stokke. Og langrenn har hele tiden vært en vesentlig del av livet hans. Men i dag har han sluppet inn en gjest som ikke har noe med ski å gjøre. For Gunnar Traaen representerer den andre store interessen i Toms liv, nemlig skogsdrift. Vi har ikke slåss, vi. Nei, jeg har hvertfall ikke noe med. Gunnar Traaen gikk av med pensjon for 3 år siden, etter et helt liv i skogen. Han husker godt at Tom tok seg av han, da de ble kolleger for ganske nøyaktig 40 år siden. Og han var jo en mentor for meg, da. Så han har jo kjent i området og bruker han som en vis mann og god kjennskap til skogeierne rundt omkring. Så jeg fikk mange gode tips. Men i dag det Gunnar som skal gi råd og tips tilbake. For juni følger Tom etter Gunnar og blir pensjonist. Jeg savner mest det, liksom, det sosiale innenfor der jeg jobber egentlig. Det litt viktig liksom, også, kanskje fortsatt beholde noen kontakter innenfor skobruket. Men jeg har tenkt litt sånn at fader, er det mulig å komme til å kjede meg? Det litt, jeg inne på den der noen ganger, altså, men det kanskje ikke greit. Jeg har jo noen sånne ting som jeg har sagt om at jeg skal holde meg i form og trene, og det er viktig, altså. Det vet jeg. Tom kommer ikke til å sette seg ned i en stol, det helt sikkert. Her en stakkar bonde som har dyrket juletrær, og så har han ikke fått solgt dem. Så det jæklig tap for han. Nå hadde vi flaks, nå ser det tørt her. Når våren kommer så er det bløtt en uke. Og hvis det da fortsetter med sommerværet så er det tørt med en gang, altså. Fy faen, det er kjempeflott. Hva er det for noe avtale du har med han? Skal jeg gå en runde med han? Ja, han begynner jo rett ned der. Gå en runde med han og se på hva vi har gjort. Så han liksom får uttrykke seg. Det er veldig fint hvis du har gjort, altså. Har du noe å si om Tom, eller? Nei, vi har samarbeidet godt med Tom Horntvedt i mange år, vi. Er du ikke enig, Tom? Jo, det har vært veldig bra. Så det har vært, altså er de vært veldig gode på å ordne opp det meste selv. Storås skianlegg Tom Horntvedts hjertebarn. Det skjønner jeg, hadde NM på skia, vet du, i 2010. Da ble jeg sykemeldt i 3 måneder etterpå. Jeg var sliten av det på dæmet. Tom har selv en fin langrennskarriere å se tilbake på. Den startet forrykende med NM-gull for junior i 1974, men sykdom satte dessverre en stopper for satsingen. Men han har aldri sluttet å bruke tiden sin på langrennssporten. Alle i Stokke vet at det aldri hadde blitt noe anlegg her på Storås, uten snøgeneralens innsats. Det er mange sånne kunstanlegg som ligger, men dette her er det beste. Hva som skiller det med fra andre? Nei, det er løypene og kuperinga og svingene og hele saken. Jeg liker å skryte av sånt, jeg, altså. For det har jeg litt greie på, mener jeg. Han der jobber i Lørdagsrevyen. Så vi kommer rett inn nå. Jeg tror han klarer å slutte å jobbe, eller? Jeg tror han klarer å slutte å jobbe i Viken, men jeg tror han går rett ned i Storås og begynner der. Ja, det håper jeg egentlig også. Det går ikke an å ha han hjemme hele tiden. Nei, du vil ikke ha han slengende rundt her? Overhovedet ikke. Og det klarer han kanskje ikke heller? Nei, da tror jeg han må brekke både armer og bein. Ja. Hvordan har det vært å leve med han i alle disse årene? Ja, en utfordring. Ifølge han spennende, men ja, det kan man jo diskutere. Hvorfor det? Fordi han finner på så mye, eller? Nei, du vet aldri helt med Tom. Hun har vært kjempeheldig som har vært gift med en sånn type som meg. Det skjer stadig noe artig. Sånt nå har ikke jeg tålmodighet til, altså. Sånn der bikkidressur, altså. Fy faen. Det er ikke noe for meg. Her har du startnummer for alle de konkurransene jeg har vært med i. Her ser du har alle startnummer fra brikkebeineren. Det 10 stykker. Det har jeg ikke sagt før, men det kan jeg si nå. Når jeg blir 70 år, skal jeg begynne å gå brikkebeineren igjen.
Skal jeg se hvor mange ganger jeg greier. Men de skiene her, de holder til jeg blir 90. Altså. Da tror jeg ikke jeg greier det lenger. Da tror jeg har tatt det siste stavtak. Siste stavtak neppe tatt der nede. I Vestfold kjenner jeg Horntvetten rett. Olav, den siste tiden så har vi i Viken Skog satt søkelys på en stadig økende trend som vi kaller artsjakt i skogen. Kan ikke du forklare oss hva dette her innebærer? Det skal jeg prøve. Det er jo sånn at økt kunnskap om biologisk mangfold, det er viktig for skogforvaltningen. Som næring så er vi avhengig av tillit både fra myndighetene, fra markedet og fra samfunnet for øvrig. Så er det sånn at skogloven den beskriver jo at skogeier skal ha oversikt over miljøverdier i egen skog, og han skal ta hensyn til de ved gjennomføring av alle tiltak i skogen. Så har vi noe som heter bærekraftforskriften, og den er enda mer spesifikk, og henviser også til at verdier i viktige livsmiljø- og nøkkelbiotoper skal tas vare på i samsvar med norsk PEFC-skogstandard. Og denne sier blant annet at ved planlegging av hogst så skal eksterne kilder for miljøinformasjon i databasene Artskart og Naturbase være konsultert. Utfordringen for skogeier og tømmerkjøper med dette, det er at mengden informasjon øker hele tiden. Og vi erfarer også at i enkelte tilfeller så brukes dette bevisst i et forsøk på å hindre hogst. Fra Viken Skog så har vi derfor valgt nå å sette fokus på artsregistreringene og de utfordringene dette medfører for skogbruket. Nå ser dere et utsnitt over artskart for Sør-Norge. I artskart så er det foretatt så langt 40 millioner registreringer av forekomster. Så er det sånn at hvem som helst kan logge seg inn i artsobservasjoner.no og legge inn nye registreringer som de finner. Og disse brukes jo så av myndighetene, tømmerkjøperne, for så vidt miljøbevegelsen og mange andre. På Nesodden så har jeg plukket ut et område på ca. 50 kvadratkilometer, eller 5 ganger 10 kilometer, 50 000 mål. På dette avgrenset området, som dog nok er et av de områdene med mange registreringer, så finnes det altså hele 34 000 registreringer i artskart. Det er for så vidt ikke så viktig. Men det er også hele 2400 registreringer av arter på rødlista, som er kategorisert som enten kritisk eller sterk trua, som sårbare eller nær trua. Antallet registreringer øker også hvert eneste år. I fjor alene med nesten 400 nye registreringer innenfor dette området alene. Økt kunnskap er bra. Og jeg må understreke at vi fra Viken Skog og Skogsamvirke, vi er ikke motstandere av artsregistreringer, men når vi stadig oftere ser at deler av miljøbevegelsen bruker dette bevisst for å hindre skogbruk, blant annet gjennom godt organiserte artsjakter, så må vi si fra. Nils Bøhn, du er direktør for skog- og arealtilknyttet virksomhet i Skogeierforbundet. Og du har lang fartstid for arbeid med miljørelaterte spørsmål. Vi har jobbet mye sammen, samles til møter hver fredag nesten, annen hver i hvert fall, og diskuterer ulike næringspolitiske temaer. For mange skogeiere så er dette helt umulig å forholde seg til. Hvorfor er det sånn at vi må ta hensyn til alle disse registreringene av enkeltarter? Er det ikke nok med nøkkelbiotopene, verneområdene og alle andre miljøene sin å ta hensyn til det? Det er jo nøkkelbiotopene som er det viktige, bare som jeg har sagt. Det er der vi virkelig tar vare på det tiltak som er viktigst for å ta vare på trua arter i norsk natur. Og gjennom nøkkelbiotopene så tar vi vare på og vi utvikler livsmiljøer for arter som vi vet, for trua arter, og vi vet at den er avhengig av det. Og vi vet at dette er livsmiljøer som ville kunne bli lite av hvis vi ikke tar noe hensyn i det hele tatt. Så det vet vi. Og så vet vi også det, at det som er viktig for disse artene, det er at det er mengden med slike livsmiljøer, altså med mengden med at vi har nok av de leveområdene for disse artene, det er det som er det viktige over tid. Det er avgjørende for hvordan det går for artene. Disse nøkkelbiotopene ble satt av, de er jo ment å skulle vare en stund. I utgangspunktet, men likevel skal det være et dynamisk system. Det er sånn at
noen vil kunne fjernes, noen nye vil komme til, blant annet ut fra ny kunnskap. Så det skal være et dynamisk system. Og en del av den kunnskapen, det blant annet funn av arter som kom fram da i artsfunn. Og som når vi miljøsertifisert, så det helt umulig å ikke forholde seg til de funnene som faktisk blir registrert i Artsguard. Men så det sånn at det jo ikke alle arter, du var inne på det selv her, det jo ikke alle arter som like viktige. Og de som viktigst, som relevante for oss i skogbruket, det jo først og fremst de trua artene, som klassifisert som trua i Rødlista. Og det også av dem igjen, så det de artene som knyttet til skogtilstanden, som knyttet til den type livsmiljøer som vi setter i nøkkelbiotoper. Det de som interessante, det de som relevante opplysninger. Og da får vi tallet en del ned. Og vi har brukt veldig mye tid i Skogeierforbundet og i hele Skogeiersamvirket da, på å lage et filtreringsverktøy, sånn at vi får sortert ut hva det som relevant. Og da går det på hvilken arter, men det går også på at det dårlig altså geografisk presisjon på dataene, og det kan være gamle data, så vi sorterer ut. Og det, så dere, når det operativt planlegger, så forholder dere til mye færre arter. Da. Men det fortsatt utfordringer på det her. Og det som det man skal gjøre når man først har en sånn art, det å vurdere om det behov for å sette en nøkkelbiotop. Det det som ligger i PFC-standarden. Mm. Og det ikke automatisk at det skal sette seg en nøkkelbiotop. For da kommer det an på, er det et livsmiljø egentlig ute i skogen? Har du dekket den type livsmiljø godt med andre nøkkelbiotoper? Og så litt med hvor trua den arten faktisk Og det en vurdering man må gjøre hvert enkelt tilfelle. Så, men det vanskelige vurderinger, men det noe man faktisk nødt til å gjøre. Og dette noe vi kan bli bedre på, både på sortering og på hvordan vi håndterer dataene. Mm. Og så blir det vanskeligere og vanskeligere, for selv om vi bare snakker om de relevante dataene, så var det 6000 sånne funn i 2005. Mm. Det var 32000 i 2015, og nå det sikkert over 50 000 som relevante. Ja. Du sier jo at det vi egentlig må vurdere, det om vi må avsette en ny nøkkelbiotop. Så har vi, 75 000 til 80 000 nøkkelbiotoper på det produktive skoarealet. Mm. Ja, så vi burde jo egentlig være dekket fra før, men ja, men får du ny kunnskap som viser at dette her et areal, noen art og en livsmiljø som opplagsvalisert, så du nødt til å supplere med det. Mm. Og så i forbindelse med en revisjon av hele miljøplanen, så kan vi tenke litt nytt og også fjerne arealer. Mm. Apropos fjerne, da, når det gjelder veksten i antall artsobservasjoner, og da tenker vi jo spesielt på de som rødlista, så når det da blir flere observasjoner, så må vel noen av de bli så vanlige at de også faller ut av lista? Da. Har vi noen erfaringer med det, eller? Ja da, vi har det. Det var faktisk i et skoleevne, 349 skoleevne arter som ble nedklassifisert i forhold til truenhet i forrige runde av rødlistearbeidet. Over 100 arter falt ut av rødlista. Og det var mye større antall enn det som ble oppgradert, da, for å si det sånn. Og Artsdatabanken begrunnet jo dette med at det var blitt mer død i skogen. Det var det ene, at det faktisk var bedre tilstand, så derfor var det mindre trussel. Men også med ny kunnskap, og den kunnskapen som selvfølgelig kommer gjennom at du finner mye flere enkelte arter enn det du forventer, det betyr jo at du får ut arter. Og nå skal rødlista revideres igjen i år. Det kommer en ny rødliste, og jeg tror ikke det blir ikke særlig. Jeg blir ganske overrasket hvis for eksempel sånn gul snyltetjuke, da, som dere kanskje kjenner litt til i Viken, ikke lenger vil være trua. Så det får betydning. Ja, det at arter blir mindre trua jo positivt. Da. Det jo positivt for det biologiske mangfoldet, og det bra for skogbruket. Men for oss som jobber operativt, eller det noen som gjør det mer enn meg, for å si det sånn, men hos oss i Viken Skog, da, så virker jo flertallet av disse registreringene litt tilfeldige. Og vi vet jo at storparten av de er heller ikke gjennomført av profesjonelle. Er det ikke urimelig at skogbruket likevel må ta hensyn og faktisk sitter med bevisbyrden da, hvis en registrering skulle vise seg å være feil?
Oh, det kan virke urimelig. Det ikke noe annet å skjønne det, at det virker, og det kan være frustrerende når det blir feil. Men vi har faktisk ikke noe annet valg enn å forholde oss til en offentlig database som artskart er. Så vi er nødt til å forholde oss til det, da, uansett. Og vi kan være irritert og frustrert og sinte innimellom på det, så må vi forholde oss til det. Nå er det ikke sånn at alle observasjoner er like dårlig kvalitetssikre. Derfor har jeg sagt det sånn. Det er forskjell, og det er et kvalitetssikringssystem i forhold til den type arter som vi faktisk er opptatt av, altså de mest truede artene. Men det er opplagt muligheter og behov for å gjøre det kvalitetssikringssystemet bedre. Så det er absolutt noe vi burde jobbe med. Ja, en ting er jo det vi kaller tilfeldige til registreringer av turgårde med interesse for biologi. Noe annet er jo det vi, det enkelte organisasjoner, kaller artsjakt. Jeg skal ikke nevne navnet på de organisasjonene, men er ikke det et rimelig krav at grunneier i hvert fall blir varslet om disse aksjonene? Og det er rimelig, og det er egentlig alminnelig folkeskikk tilser at, at man gjør det, da. Og det er, sånne aksjoner kan i utgangspunktet være provoserende seg selv, og det blir jo enda mer provoserende hvis du ikke engang varsler, og hvis ikke skogvern vet om det, da blir det enda verre. Vi vet at sånn som Sabima i Notodden, de har begynt å skjønne det, så de har faktisk begynt å gjøre dette her, men det er en del på naturvernsiden, eller som ikke har skjønt det forløpig. Så det mangler litt. Så må vi i og for seg si at vi skulle gjerne, altså for oss er det umulig både å si at man må slutte med artsjakt, eller å si at det er lovfestet plikt til å varsle på forhånd. Det får vi ikke til i Norge. Allemannsretten står for sterkt. Men det blir veldig provoserende likevel da, når den bruker det veldig bevisst som aksjon som for å stoppe og hindre hogst, for eksempel i Oslomarka, eller for å presse gjennom et vern, jamfør Trillemarka en gang i tida, og Notodden nå. Da bruker de det bevisst, og de bruker bevisst den kunnskapen de har om at det finnes veldig mange flere sånne forekomster enn det som er kjent. Altså det finnes en per, gjennomsnittet finnes det en per hvert bestand av gammelskog i Norge. Og da er det bare å begynne å leite, så finner du noe, og så ser du som dette området er mye mer verdt enn det eget er, for det er så lite som egentlig er registrert ellers. Så da får vi bare oppfordre, da, i hvert fall, de organisasjonene til at hvis de vil ha en bedre dialog og litt respekt, så varsler i hvert fall grunneier om hva man har tenkt å gjøre. Og så er det siste temaet, og det gjelder jo varsling om resultatene. I dag er det i grunn helt tilfeldig med grunneier for å vite om en registrering. Og vi lever jo i en digital tid, og hvorfor kan vi ikke få til en løsning der grunneierne får et varsel når det foretas en registrering, for eksempel av en art på rødlista? Ja, Artsdatabanken har jo da et system som gjør at en person kan melde seg inn og si at jeg vil ha opplysninger på min eiendom. Men da må skogeieren gjøre det selv, og det er styrete å gjøre det. Og teknologisk så er jo dette fullt mulig i dag. Så at du kan få til en automatisk varsling. Så det er noe vi, altså dette har jeg tro på, dette kan vi få til hvis vi vil, sammen med Artsdatabanken. Takk skal du ha, Nils. Da er vi jo enige i hvert fall om at dette er et område vi må intensivere fremover. Og fra Viken Skog i hvert fall så kommer vi til å sette økende trykk på dette arbeidet. Situasjonen vi nå er i setter fart på digitaliseringsbehovet på alle områder i samfunnet, også for skognæringen. Vi i Viken Skog tilbyr nå vårt første nettbaserte kurs, og gjennom 2021 vil flere kurs lanseres. Hver modul er på ca. 20-30 minutter og inneholder oppgaver. Du kan når som helst gå tilbake og ta kurset når du vil, hvor du vil. Etter endt kurs skal du være motivert til å drive et langsiktig, bærekraftig og aktivt skogbruk. Gå inn på viken.skog.no/nettkurs og ta en titt da vel. Viken Skog. Kompetanse som lønner seg. For hvert tre vi hogger, så planter vi nye. Etter hogst så plantes det nye trær, og planting av skog har økt betraktelig de siste årene. Fra 20,3 millioner planter i 2010 til nå 43,5 millioner i 2020. Det å plante trær, det er nemlig en veldig viktig del av klimaløsningen. Fordi trær fanger opp store mengder CO2, som ellers ville endt opp i atmosfæren vår.
Denne og neste måned det høysesong for skogplanting. Og som oftest det utenlandske arbeidere som kommer til Norge for å gjøre denne jobben. Men nå hindrer innreisereglene de å komme, så hva gjør vi da? Jeg har med meg Anders Våla, du skogkulturansvarlig i Viken Skog. Hva består jobben din av? En skogkulturansvarlig, han jobber i grunn med alt annet enn det å hogge tømmer. Så vi på en måte gjør alle de tiltakene, det planting, markberedning, ungskogpleie, gjødsling. Og for å på en måte stelle det som da en gang skal bli en flott hogstmoden skog. Så du planlegger og får disse tiltakene gjennomført, skjønner jeg. Og så har jeg skjønt at du skogeier selv, stemmer det? Ja da, jeg skogeier i Sandsvær, sør for Kongsberg. Jeg har en gård der som jeg driver sammen med familien. Ja, så skog på privat og på jobb. Du, Viken Skog skal plante ut 5,7 millioner planter den nærmeste tiden nå. Og hvem skal ta den jobben når den tradisjonelle arbeidskraften ikke i landet? Det litt forskjellig etter hvor du men i sum så det skogeieren selv som på en måte planter og enten organiserer plantinga selv. I Vestfold, som jeg på en måte kjenner best, der det faktisk opp mot 50% som skal plantes ut av skogeier og de han har med seg. Og så det da selvstendige norske skogkulturentreprenører som har trådt til og tar på seg litt mer enn det de pleier å ha hver vår. Og så til sjuende og sist så har vi gjort en rekrutteringskampanje i forhold til å få med alle til å på en måte plante, det være seg skoleungdom eller arbeidsledige som har muligheten til å trå til, og det har vi fått en bra respons på. Ja, så da forstår jeg at hvem som helst kan ta jobben med å gå ut og plante fremtidens skog? Ja, i utgangspunktet så kan hvem som helst plante, men som en profesjonell aktør så vi nødt til å sette noen krav. Det det grunnleggende. Du må ha lappen, bil, ja. Og på en måte muligheten til å jobbe normal uke. Og så må du gå et kurs. Skogkurs har laget et skogplanting for profesjonelle, som vi kjører alle våre aktører gjennom. Det vil si at de bruker 2 timer på et nettkurs, der de får innføring i hele på en måte, stammespråket og terminologien, sånn at vi starter på et mye bedre nivå når vi skal ut og plante i praksis. Ok. Så har jeg også skjønt at i tillegg til nettkurset som de kjører, så har de også litt praktisk opplæring og oppfølging i felt. Og da tenker jeg at vi skal en tur ut og hilse på 2 karer som har tatt på seg denne jobben. Og da skal vi faktisk til Hallingby på Ringerike. Det viktig at du får oss såpass langt ned, for disse her barna at det som stikker ut her, det blir det de kaller for adventinrøtta, som går ut i jorda her, slash røtta etter kort. Vi ved Hallingby, et par mil nord for Hønefoss. Jonas og Leif Inga har vært sporty og sagt ja til å hjelpe til med planting i år, men da trengs det opplæring. Vi totalt ferske og ja, prøver oss nå på dette da, for å hjelpe til litt. Ja, hvorfor ble du med på dette? Nei, jeg har en søster som jobber i Viken Skog, så vi hadde en litt artig samtale om det, og så ble det egentlig bare at det balla på seg, og så vi nå i gang da. Det har vært vanskelig å få tak i arbeidskraften som trengs for årets planting. For de senere årene har skognæringen basert seg på utenlandsk arbeidskraft som har spesialisert seg på planting. Men i år slapp de ikke inn i Norge på grunn av korona. Og nordmenn har det vært vanskelig å få tak i. Mye på grunn av firkantet regler, mener Leif Inge, som til daglig driver et transportfirma. Det jeg merker som har vært største bøygen jo de som jeg kjenner som på en måte permittert og sånt. De vil jo ikke jobbe. Da mister de permisjonspenger og ja. Det har jo vært største utfordringen med de jeg kjenner som ikke i jobb da. Så jeg måtte ta inn og bruke folk som på en måte interessert i deltidsjobber og ja, som du som jeg har leid inn da. Hvor mye det i en sånn pakke? Det 25 den du held der, så det 50 i rullen. Ja. Mottatt. Dette med planting, det jo ikke noe hokus pokus. Nei. Nei. Men det den organiseringen som ja. Hele kluet, egentlig. Hvor mye det dere skal plante? Vi skal ha 13 000 trær. Og det skal jorda før jul, eller? Nei, vi sier søndag, det. Det er viktig å være optimist. Ha litt å drive med. Ja. Men det går. Du burde stille meg et spørsmål om en uke igjen. Inntil stubber, inntil steiner, inntil...
Hvis denne her ligger, så den ikke blir slik ligger, så den ikke begynner å rulle på planta. Mm. Inntil. Mm. Det handler om å få ly, ikke sant? Ja, ja. Ned. Dytte såpass vi får den ordentlig ned i pakket rundt. Det er klart at den arbeidskraften vi har fått tak i nå, der noen færreste har jo plantet før, så det lyter mye opplæring. Det er klart. De plantørene vi har hatt før, de er jo profesjonelle, har plantet år etter år. Så det krever jo noe fra vår side da, å gi tilstrekkelig med opplæring. Prioritere gode planteplasser ja. Forhold til å ha forbannet eksakt. For da har du mye større sjans til å få opp planta. Virker veldig bra. Får brukt kropp og sjel og ja, vært i skauen, det er jo bare helt supert. Virker bra. Er det veldig deilig å komme seg vekk fra dataskjermen og så se dette i praksis? For nå har vi jo sittet med skogskolen på nett, så det er jo noe helt annerledes å komme ut og se det i stedet. Nå er det bare... Ditt første tre? Mitt første tre, ja. Hvordan føles det? Jeg må skape liv, føler jeg. Bra følelse. Ja, på en annen følelse enn det jeg har gjort før, da. Ja. To karer som er med å skape liv der, altså. Du, Anders, i tillegg til å ansette plantere, så har vi oppfordret flest mulig skogeiere til å ta denne jobben selv. Og hvordan har responsen vært? Responsen har vært veldig god. Per 1. mars omtrent så var det ca. 1,1 million planter som skogeieren skulle plante ut og ordne selv. Så ble det kjørt en SMS-kampanje og gjort noen henvendelser. Og nå er det oppe i nesten 2,1. Ja, så det har doblet seg. Det har doblet seg. Det er sprekt av skogeierne. Du, sammen med Norges Skogeierforbund så ba vi Landbruks- og matdepartementet om et tilskudd til denne plantingen. Og hva gikk dette ut på? Hvorfor gjorde vi det? Det var fordi vi så at dette kom til å koste. Og det er i utgangspunktet mange nye som skal ha opplæring, og de skal ha kursing, og oppfølgingen etter at de har planta blir tettere for at vi skal komme ut med det rette kvaliteten slutt. Mm. Og så er det bare en sånn ting som at på grunn av smittevern så kan vi ikke kjøre fire stykker i en bil ute i skauen. Vi må kjøre i hver vår bil hvis de ikke er fra samme kohorten da, som det heter. Mm. Og så er det det med produksjon. De klarer ikke å plante like mye som de profesjonelle, og det er ikke sjans for at de klarer 1000 planter om dagen. Nei. Det kan jeg se for meg. Du, oppsummert så høres jo dette ut som en vinn-vinn-jobb. Du får vært ute, du opplever skogens ro, og du er med å plante fremtidens skog og er med på en del av klimaløsningen, vil jeg påstå. Hva tenker du? Jo, dette er vårens kinderegg, det. Det er ut i naturen, frisk luft, svette, og så til og med tjener du penger på kjøpet. Ja, men det høres jo fantastisk ut. Du, tusen takk til deg, Anders. Lykke til med å arbeide videre med å plante fremtidens skog. Takk, takk. En plante, det er ikke bare en plantere. Foredlet plantemateriell, det blir bare mer og mer vanlig. Fordelen er at den vokser raskere og er av bedre kvalitet enn naturlig frø i skogen. I tillegg gir den en raskere start i livsløpet, og omløpstiden på skogen blir kortere. Skogplanter Øst-Norge er en aktør som jobber med å produsere foredlet plantemateriell. Og velkommen til oss, Arne Smestuen. Du er daglig leder i Skogplanter Øst-Norge. Kan ikke du fortelle litt om hvem dere er og hva dere gjør? Vi er Skogplanter Øst-Norge, produserer gran og furu, stort sett for skogbruket. Vi er beliggende på Biri i innan fylket. Er Norges største produsent av planter. Og vi har Norges mest moderne anlegg bygd opp etter brannen hos oss i 2008. Så siden da så har vi bygd opp et moderne og nytt anlegg. Ja. Og hvor omfattende produksjon har dere? Hvor mange planter sa du det? Hvor mange planter dere klarer å produsere i løpet av et år? Vi produserer mellom 20 og 21 millioner planter. Ja. Og som sagt, vi leverer helt opp til Nordland fylke. Så
har vokst fra 8 millioner i 2015-16 og opp til 2021 nå. Så ja, det begynner å bli ganske omfattende. Du, billeangrep på planter, det er en stor utfordring for skogeiere og for skognæringen. Mm. Nylig så kunne vi høre og lese om at dere har investert i en ny metode for å holde disse krypene på avstand. Mm. Kan du fortelle litt om den? Og så det vi kaller mekanisk behandling, som går på at du sprøyter på et lag av, det kan være voks, som vi har brukt de siste 5-6 årene, eller nå lim og sand, som du da sprøyter på, ca. 10-12 cm nederst på planta, i stedet for kjemisk. Ja. Og det går på at villa gnager jo på planta, det et næringsgnag, slik at den... Det er næring for plantene for billa. Vi ønsker å forhindre det. Er det veldig mye biller, så kan den klatre over det laget, men den hindrer stort sett billa og gnage. Ja. Jeg vet at du har med deg en liten filmsnutt her for å vise frem hvordan dette fungerer i praksis. Mm. Hvis vi får på den, så kan du fortelle litt om denne metoden Coniflex, er det det heter? Dette en tilsvarende planteskole som oss, som ligger i Sverige. Mm-hmm. Her det furu som behandles. Vi ser hvordan da limet påføres, sprøytes på planta mens den står i dyrkningsbrettet. Her ser vi limet kommer ned nå øyeblikkelig, og da renner det ned slik at det dekker da planta i kan si 12-15 cm. Her etterpå, på fersk lim, så sprøytes det på sand, og det det som skjer der nå på bildet. Og da ligger det altså, så et lag med sand på planta som gjør at det hindrer billa å gnage. Her så kjøres det gjennom noen tørker etterpå slik at limet tørker. Og da blir lime og sandene liggende som et lag på planta. Her pakkes det i kartong. Vi også har begynt å pakke en del i kartong, cirka et par millioner planter nå i år. Og her ser vi det ferdige produktet da fra Sverige. Ja, så dette en mekanisk metode kontra de kjemikalske behandlingene man drev med tidligere? Ja. Altså, det har jo tradisjonen i Norge har jo vært kjemikalisk behandling. Og det helt ifra DDT's tider. Da jeg begynte i planteskolen, så var det jo DDT som ble brukt. Mm. Etter hvert så har det da blitt andre midler. Mm. Men jeg har veldig, for min egen del, så har jeg veldig... vil gjerne komme bort ifra insektisider, for det å jobbe med insektisider... daglig. Det er veldig betenkelig, synes jeg. Mm. Så får jo også plantøren på seg, blir eksponert for det. Mm. Og så har du i tillegg, det kanskje aller viktigste for skogeieren, det er veldig giftig. Giftig for fisk, giftig for vannlevende organismer. Mm. Og det er jo betenkelig. Så det å komme bort fra det kjemiske og kjemikaliefritt skogbruk, det tror jeg veldig, veldig viktig. Det går rette veien, det blir mer miljøvennlig og bærekraftig for alle parter, høres ut som. Ja, det gjør det. Du, jeg vil tro at mange skogeiere lurer på når kan de få tak i disse plantene, du? Mm. Altså, vi har jo produsert og levert planter med voks i over noen år. Så har vi hatt et problem med voksen og smeltetemperaturen på voksen. Så vi har valgt å vente med å påføre voks nå et års tid, og vil komme inn i nå ifra vinteren 2022 da, til neste vår, så vil vi da begynne å levere. Slik at vi leverer noen planter på våren 2022. Ifra høsten 2022 så leverer vi alt det markedet vil ha. Da det leveringsdyktige for alle som ønsker denne type plante. Ja. Du, tusen takk for at du kom til oss, Arne Smestuen, i Skogplanter Øst-Norge. Ja, en av Viken Skogs andelseiere er toppidrettsutøveren Olaf Tufte. Han kunne denne uken melde om at han hadde tatt oppfordringen og har selv plantet ut 2500 planter denne uken. Selv om han jobber beinhardt for å nå nye mål i olympiske leker i Tokyo, så tar han altså skogeierrollen på ramme alvor.
La oss ta en titt på hvordan Tufte tenker rundt skogeierrollen og det å drive et bærekraftig skogbruk. For meg så betyr egentlig skog hjemme. Altså det, jeg reiser veldig mye, og det å kunne komme hjem på gården, lukte skauen og se skauen, da kan jeg senke skuldrene mine, og så sover jeg godt når jeg kommer hjem. Om 20 år så både håper og tror jeg at vi forvalter norsk skog på en om mulig enda bedre måte. Det viktigste jeg gjør som skogeier er jo for så vidt å gjøre det jeg kan for å ta vare på den skogen som er. Vi forsøker å hogge fornuftig og plante det rett opp igjen. For å kunne innhente informasjon og kunnskap når man trenger det. For det er sånn at som bonde så er man ikke best i alt. Hør på de som driver med det, drifter med det. Ring Viken, få bra tips. Da har du mulighet til å lykkes på lang sikt. Delseier i verdensklasse der, Olav. Vi ønsker han lykke til med oppkjøringen. Tiden det begynner å renne ut for oss. Vi har hatt, hvordan synes du sendingen har gått? Vi har jo hatt litt sånn, vi har vært litt stressa på noen. Jeg har vinset foran kamera en gang, og litt, vi har klønnet litt. Men litt usynk på lyd og litt sånn, ikke helt prikkfitt, men vi har klart oss. Moro har det vært. Vi står i det. Ja. Du, tida renner ut, og da gjenstår det å trekke en heldig vinner på dette Fosstopp 3-topp-hytteanlegget i Vassfaret. Ja, det er opp til deg. Skal jeg trekke? Ja. Altså, ikke trekk kona nå, da... Det blir liksom så feil. Noen andre har trukket da, men jeg kan lese opp. Les opp, Olav. Hvem har vunnet? Den heldige vinneren er Dag Vinning Sørensen. Da skal vi kontakte han og håper han får et godt opphold der oppe. Du, jeg lurer på om vi bare skal si takk for nå, og så ses vi igjen til høsten. Det gjør vi. Takk for nå.